centimeter høyere. Hva sier akkurat det du vil, du? Kom jeg strømmer bort til meg og gjorde foten med lengre. Så bra det. Det var veldig skummelt. Husker du hvor lang han ble? 2 centimeter. 2 centimeter? Wow. Ok, så artig. Takk skal du ha. Den er helt åpen. Du må bare... Sånn. Jeg heter Jørn André. Foten min så skjev og biter. Du klarer å filme ovenifra og ned, sånn at du ser... Filmer han nå? Sånn at du ser forskjellen. Skal jeg trykke der nå jeg skal filme? Ja, nå filmer han. Ja, ok. Ok, klarer du å gå litt opp sånn at du ser forskjell på foten? Ja, hvis du går litt opp, så filmer du ned. Hvis du går opp sånn, og så går du litt bort mot hodet mitt. Er det bunn? Ser du? Foten? Ser du forskjeller? Oi. Ikke sant? Så går du litt lenger bort mot meg, hodet mitt. Ser du det? Sier du? Skal vi be han? Gutter, er dere klare for å se på han? Ja. Ok, hvilken fot skal jeg be? Venstre. Venstre? Hva skal jeg si til den da? Mindre. Mindre? Venstre kan du bli like stor som høyre. Ok, venstre kan du bli like stor som høyre. Bare strekk, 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 strekk. Venstre. Nå vokser du. Du skal bli like stor som høyre. I Jesu navn. Strekk deg. Strekk, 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 strekk. Du skal vokse. I Jesu navn. Voks helt ut. Venstre fot. Du skal bli like lang som høyre fot. I Jesu navn. Skal vi se. Vent litt nå. Voks, voks. Du sier at mine er normale fot. Han vokser litt. Voks, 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 voks. Nå i Jesu navn. Ser du at han vokser altså? Ja. Ja, ok. Voks, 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 voks. Strekk deg nå i Jesu navn. Venstre fot, du skal strekke det ut. Du skal bli like lang som høyre fot. I Jesu navn. Strekk, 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 strekk. Helt ut. Voks, voks, voks nå. Muskler, sener, knokler. Alt sammen. Voks, bli like lang som høyre fot nå i Jesu navn. Bare strekk deg, strekk deg, strekk deg, strekk deg, strekk deg. Voks helt ut. Voks, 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 voks. Du skal bli like lang som høyre foten i Jesu navn. Bare strekk deg helt ut. Strekk, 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 strekk. Strekk, strekk. Strekk, strekk, strekk. Egentlig er han ferdig. Strekk, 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 strekk. Venstre, knokler, muskler, ledd, alt sammen i Jesu navn. Strekk deg. Nei. Virker som det skal være greit. Ellers, hva sier du? Er det en liten forskjell her på slutten? Skal holde godt. Ja, det virker som... Ok, det kommer litt an på hva det er. Sånn at jeg kan gjøre sånn, sånn. Når du ser nå. Ok, venstre fot, strekk deg helt ut. Blir like lang som høyre fot nå i Jesu navn. Og strekk deg helt ut. Strekk, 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 strekk. Muskler, knokler, alt. Ok. Det ser ut som at den kom på slutten der. Jeg synes den kom. Nå kan du ta den av. Nei. Den. Kjente du noe i foten din? Ja, det er så rart. Hva kjente du i da? Det bare ristet litt og så var det vokst den. Før da så gikk hun sånn som det her. Altså når du bedde for henne så gikk hun helt normalt. Jeg har aldri sett henne lignende før. Ja, det er helt fint i foten min nå, og det var helt utrolig. Det var helt utrolig. Det er kjempekult. Ja. Jeg er kjempeglad. Jeg òg. Jeg er heldig som traff dere i dag. Jeg er glad for det. Du sier det selv. Sånn hvis du bare skal gjøre dette. Men jeg er ikke også så god med kamera. Nei, det gjør ingenting. Vær så god. Ok? Takk skal jeg. Ja, det gjør du. Jeg klarer ikke kamera. Yo, yo, yo. Ser dere forskjell her? Hva er det helst Og ikke så gjør? gjør du litt sånn. Ser du forskjellen? Og nå kan jo det at hun sitter skjevt også. At dette sitter Jeg synes den her virker veldig bra. For jeg er Ja. skjev. Ok, for det kan være at det sitter i ryggen og hoftene. Det ikke har noe med beina å gjøre, bare sånn at du klarer det. Men vi tar, nå sier jeg, i Jesu navn, venstre fot, strekk deg, strekk, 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 voks ut, strekk deg helt ut nå, venstre fot, strekk, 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 nå, blir like lang, strekk, strekk, så blir like lang som høyre fot i Jesu navn, strekk, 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 strekk. Ok, hva sier dere? Nå kan jeg gjøre sånn, altså. Nå strekker de like langt ut begge to. Kjente du noe i foten? Ja, ja. Det var masse. Kjente straks så langt bak her. Hva gjør du? Du gjorde det? Ja. Ja, for den gikk nemlig ut. Den kom ut cirka Og du gjorde det. så mye. Gi det meg. Ok. Faktisk. Men har du av og til vondt i ryggen? Nei. Hun har vondt i beina av og til. Har du vondt i beina?
Jeg har sykt vondt av den ballen på en venninne av meg. Hva er det, begge? Ja. Ok, er det... Denne. Skal vi se. Denne? Denne. Er det bare du løper? Nei. Det er hele tiden? Ja. Så du har kjent smerte i dag, da? Ja. Jeg vil ha helbredning. Ja, men du, Nå så. nå kan vi faktisk bevise det. Jeg har sykt vondt av høsten. Jeg har en stor skade. Jeg kan ta et gym. Nå må du se om du kan helbrede det. Gått forbi. Nå kommer. Kom og ta oss. Ja, det kommer alle gå. Det går fint. Det er bare sånn sykdørsvakt. Hvis det gjør for mye, så blir jeg kastet av. Du... Så du vondt i den? Ok. Ser du? Du kjenner det etterpå, du, hvis det går bort. Ok, så far. All smerte, gå fra beinet nå. Nerver, muskulatur, alt. Bare gå helt bort nå i esene. All smerte, gå. Hele beinet. Nå kan du reise opp, så kan du kjenne på. Det ble i hvert fall bedre. Se da. Siste rest av smerte. Vi går nå. Bein, knokler, muskulatur, alt. Går på plass i esene. Smerte, gå. Skal du bruke den litt da? Ja, Nå får det vekk. Eller nå må du filme den selv. Ja. Det gir fantastiske virkningstøy til ungdom. Det er liksom bare til stein. Der. Nei! Ok? Der er det. Her? Ja. Ok, så all smerte. Kjenner du noe i beinet nå? Ja. All smerte, gå nå i esene. Ingenting tilbake. Smerte, gå bort nå. Helt bort. Ja, det gikk faktisk opp. Det er borte. Ja. Ingenting igjen. Nei. Det er bra. Det som er litt artig, det er at noen ganger så